ha kontakt med oss. Men da tror jeg går videre til det som jeg skulle snakke om. Det er forskning, hva slags muligheter vi har, og hvorfor driver vi egentlig med forskning? Jo, det er jo fordi at vi vil bedre forholdene for kvinner med gynekologisk kreft. Og hvis vi skal vite om noe virker bedre enn noe annet, så må vi forske. Og gjøre det på en sånn måte at vi med stor sannsynlighet kan si at dette er bedre enn det. Altså A er bedre enn B. Og jeg tenker at det, jo mer vi forsker på gynekologisk kreft, jo bedre er det, for da setter vi fokus på gynekologisk kreft. Og som dere så ja, de tidligere slidesene jeg hadde, så er det bare 10% av kreftformene, eller 10% av de som har kreft i Norge har gynekologisk kreft, så det er jo ikke så vanlig, så det vil si at vi får mindre av potten når det gjelder forskningsmidler. Det forskes mindre på gynekologisk kreft enn for eksempel brystkreft og de store kreftformene. Så det at noen gjør det, tenker jeg, er veldig bra, for da får vi vist og gjort mer allmennkjent hva gynekologisk kreft er. Og så vet vi også at det å være å drive med gynekologisk kreft er ofte bra for en avdeling, for da blir det, det påvirker de andre som er i avdelingen, det påvirker både sykepleiere og leger og da også pasienter, for man blir gjerne mer kritisk til det man holder på med også, og kan lettere skaffe seg viten for å få gi pasientene den beste behandlingen. Så det er mange gode grunner til å drive med forskning. Dette er en Norges offentlige utredning, som også da fra 2005 skriver at god forskning det gir bedre helse. Og det som jeg tenker det viktigste nå i denne sammenhengen, det var å snakke om kliniske behandlingsstudier. Hva er det egentlig? Jo, det er utprøvende behandling, altså at vi forsker på effekten av legemidler eller nye behandlingsmetoder. Også når man skal finne ut om en ny behandling er bra for en gruppe pasienter, også da i denne sammenheng gynekologisk kreft, så må vi også se på bivirkningene, at de er akseptable, at de ikke overskrider den gevinsten man får ved å leve lenger. Det er jo selvfølgelig en balansegang. Man kan jo ikke tåle hva som helst og ødelegge hele livskvaliteten sin, men kanskje leve 2 måneder lenger da. Så for å sette det litt på spissen. Så det med bivirkninger, at det, den profilen blir kartlagt under forskningen, er jo veldig viktig. Dette er for en regjeringsrapport fra februar 2018. Det er litt liten skrift, men det er også et politisk mål at pasienter i Norge skal få tilgang til kliniske studier, til deltagende, eller til å være deltaker i utprøvende behandling. For det at, og det skal være mer, det gir en mer strukturert behandling og bedre oppfølging, og det skal være muligheter for at de fleste pasientene skal få være med i det. Og det er helt klart vi som er i Kristiansand, det er ikke helt det samme for oss. Det er vanskeligere å være med i en studie her, enn når man bor i det sentrale Østlandsområdet, eller for eksempel i Bergen med Haukeland sykehus rett i nærheten. For de aller fleste studiene, de foregår på de store sykehusene. Så det høres veldig fint ut at alle pasienter skal få den muligheten, men det er faktisk ikke helt reelt for alle. Så jeg synes at det med kliniske behandlingsstudier er kjempeviktig, fordi at vi øker kunnskapen om sykdommen. Og det er også, som det står i det siste kullepunktet der, det er et potensial for å øke antall studier via norske sykehus. Og det er noe som Sørlandet sykehus har satt veldig fokus på i det siste. Det lyses akkurat nå ut en koordinator for kliniske studier på Sørlandet sykehus, og det er jo da på alle 3 lokasjoner, der det skal være en egen utprøvingsenhet, sånn som det er på andre større sykehus, der det skal være mye lettere for pasientene å få tilgang til kliniske studier. Så det er veldig bra. Så jeg tror at dette her blir bedre og bedre, for det å drive en klinisk studie, det kreves et stort apparat. Det er ganske mye som skal dokumenteres,
Og det krever spesialkompetanse for å være med I sånne, eller for å drive sånne studier, også på mindre sykehus. Og det det jeg opptatt av, at og selv om man bor I Kristiansand, eller Arendal, eller Flekkefjord, så må man ha mulighet til å kunne være med I sånne studier. Og da det også viktig at vi får god informasjon, og gir god informasjon om hva slags muligheter som finnes. Og det også sånn, hvis en avdeling har mange studier på gang, så viser det også at legene ikke alltid husker på hvilke studier som enhver pasient kan være med I, så det så dere som pasienter også må være med og spørre, finnes det noen studier som jeg kan være I? Og da kan dere gå inn på det som står helt nederst der, helsenorge.no, kliniske studier. Denne her PowerPointen kan jo bare legges ut på nettsidene, men hvis dere går inn der, så kan dere se hvilke studier som aktuelle for dere eller din diagnose. Da vil dere komme inn på denne nettsiden her, og da har jeg for eksempel satt her livmorhalskreft, også Oslo Universitetssykehus, men man kan selvfølgelig, men også studiene foregår også ved, da vil du få opp, for vi en sånn undersykehus av Oslo Universitetssykehus, sånn at vi setter ikke I gang en klinisk behandlingsstudie som ikke også foregår ved Radiumhospitalet. For det at gynekologisk kreft jo sentralisert I Norge. Behandlingen skal gå ved de store universitetsklinikkene. Så vi småsykehusene, eller regionsykehusene, vi på en måte sånn sparringspartner. Vi hjelper til å utrede pasienter og behandle dem når de ferdige, men det Radiumhospitalet som allikevel har det overordnede ansvaret. Og derfor vi bare med I studier som også Radiumhospitalet med på. Men da kommer dere inn på det, og så når du klykker videre da, så ser vi her livmorkreft. Og så tok jeg også på at det skulle foregå ved livmorkreft, Sørlandet sykehus, og da på Oslo Universitetssykehus. Da kommer det opp to studier som aktuelle for pasienter her. Og den ene den IMPRESS-studien som Torbjørn snakket om. Og det ikke dermed sagt at alle kan være med I den IMPRESS-studien. Men som Torbjørn sa, så akkurat det med livmorkreft, der det enkelte pasienter som kanskje kan være med I den studien der. Og da må man først sjekke svulsten og gjøre en genprofil av den svulsten og se om om den svulsten har eller markører som gjør at du kan se at ja, nei, akkurat den behandlingen som en del av den IMPRESS-pakken kan den pasienten få. Og dette pasienter som der man ellers ikke ville ha noe annet å tilby. Vi gir jo alltid først den beste behandlingen som etablert selvfølgelig, men det hvis vi står der og har ikke noe mer etablert behandling å gi, så går det an å forsøke det. Eller så det den som står under der, pembrolizumab, det en immunterapi som vi kan gi sammen med cellegiftbehandling hos pasienter med livmorkreft. Og det gjelder jo selvfølgelig da bare pasienter med livmorkreft som skal ha cellegiftbehandling. Så det vil si avansert livmorkreft, de vil kanskje kunne være med I den studien der. Så det muligheter, selv om vi bor her, og håpet mitt når vi nå får opp og gå den enheten, at vi kan være med på enda flere studier. Kanskje ikke alle de som Radiumhospitalet har, men at vi kan være med på mange flere enn vi med på I dag. Og det de snakker fint, disse sykehuslederne og politikerne, men de sier nå at vi skal få mer personellressurser til å kunne gjøre dette, så det håper jeg jo at stemmer. Når vi gjør det samme med eggstokkreft, så dette også studier som på Radiumhospitalet. Det var det jeg fikk opp når jeg så på Radiumhospitalet, så dette jo egentlig noe Torbjørn sikkert kan bekrefte eller avkrefte, men da ser vi at det en del, men noen av disse studiene avsluttet, og en del av de bare, det ganske snevre inklusjonskriterier, som det heter, for man må liksom passe til for å, man skal ha sånn og sånn type, sånn celletype, man skal kanskje ha ett tilbakefall, eller to tilbakefall, eller tre tilbakefall. Man skal ha effekt av den cellegiften. Da kan man være med. Sånn at
mange studier som så spesialiserte, at det nødvendigvis ikke at alle kan være med, men vi veldig, det gynkreftmiljøet I Norge veldig opptatt at vi skal ha studier sånn at flest mulig pasienter kan passe inn I den, eller I den, eller I den studien. Ja. Og jeg opplever jo at kollegene mine på Radiumhospitalet veldig flinke til å huske på det når vi henviser pasienter om de kan være med I studier. Men det som da synd for våre pasienter, hvis studien foregår ved Radiumhospitalet, så innebærer det ofte all behandling, altså hver tredje uke inne på Radiumhospitalet, alle bilder skal tas der. Mange orker ikke det. Det for slitsomt, og takker nei, for det blir for tungt å gjøre det. Og det det som fint hvis vi kan være en satellitt på Sørlandet, og drive med det samme her. Og også for det at da har vi studiesykepleier her, som kan snakke med studiesykepleier på Radiumhospitalet og diskutere litt forskjellige sånne utfordringer som kommer underveis. Så akkurat eggstokkreft, der det en del studier. Og så det livmorhalskreft, der det også en del studier. Og da det mye rart som kommer inn her, så ser dere at en selvtatt hjemmetest for forebygging av livmorhalskreft, det jo ikke noe behandlingsstudie, men den bare blitt registrert her. Men stort sett så det de kliniske behandlingsstudiene som skal være med I, som skal dokumenteres her. Og det tenker jeg at gynkreftforeningen flinke til å fronte det, og det kanskje noe gynkreftforeningen skal gjøre enda mer etter hvert. Og det, hvilke muligheter som finnes, og gi pasientene sånn, hva skal du spørre etter? Spørre legene, og så må man få høre ja eller nei, og vite at legene har undersøkt det. Så vilkår for deltakelse også at man må selvfølgelig ha riktig krefttype til den behandlingen som aktuell, Og så riktig vevstype også I svulsten. For eksempel så skal vi være med på en studie nå, som vi holder på å starte opp. Og den ikke for værmannsen som har eggstokkreft. Det de som har en sånn BRCA-mutasjon, som jeg snakket om, I selve svulstvevet. Og det vil ikke være så veldig mange, men de kan potensielt få god nytte av den studien som vi skal starte opp da. Og så det ganske strengt, for at hvis vi snakker om immunterapi, så får de ikke lov til å ha brukt immunterapi før. De kan heller ikke ha autoimmune sykdommer, også for eksempel leddgikt, der de får metotrexat, også immunterapi som behandling for leddgikten sin. Så det en del sånne ting som gjør at det ikke alle som kan være med, selv om de kanskje har riktig både svulst og vevstype. Og så må man selvfølgelig være sterk nok til å tåle behandlingen, for potensielt så kan man få bivirkninger, og det vet man ikke hvem som som kan få. Så I utgangspunktet så må man ha en ganske god helse for å kunne klare det. Og være godt informert, men man kan alltid trekke seg, og fordelen med å være I sånne studier også at pasientene blir veldig godt fulgt opp. De møter bare noen ganske få leger og sykepleiere hver eneste gang, så de blir godt kjent med de. Så de får en god oppfølging. Så kan de trekke seg selvfølgelig fra alle studier, så jo alt helt frivillig. Man kan trekke seg når som helst. Man har rett til å få innsyn I all informasjon som samlet inn om pasienten. Og skal hele tiden bli informert hvis det endringer I studien. Og noen, man kan også reservere seg, man kan være med I en studie, en behandlingsstudie, men si at jeg vil ikke at mitt blod skal brukes til videre forskning. Min erfaring at de fleste som vil bli med, sier ja til å dele sine vevsprøver også, for de tenker at det bra for fremtidige kvinner med kreft. Og en annen ting, man får altså dekket alle sine utgifter I forbindelse med en sånn studiedeltagelse blir dekket hvis det en klinisk behandlingsstudie. Men vi har jo ikke bare sånne kliniske behandlingsstudier, vi har andre studier også, som også viktig. Nå snakket også Torbjørn om det med sånne, slutten av livet. Hva mener pasienten om det med å få... Eller,
kartlegge hvor mange har fått cellegiftbehandling helt mot slutten av livet. Så det mange aspekter ved det å få kreft helt fra helt i starten, helt til slutten, som viktig at vi får vite mest mulig om. Så sånne kartleggingsstudier, det oftest spørreskjemastudier, der vi ber pasienten om å svare på spørreskjema, og noen ganger så det intervjustudier. Og det kan være om livskvalitet, hvordan de mener at oppfølgingen skal være, hvordan de mener om hvordan skal vi informere om kreft, sier vi for mye, sier vi for lite, det kan være en studie på hvordan vi kan forbedre livskvaliteten, og det blir kanskje heller riktig å sette som intervensjonsstudier, også der vi gjør noe for å forandre, for å påvirke mestring eller livskvalitet eller trivsel eller tilbakefall. Og da det ofte sånn at vi sammenligner to grupper, at gruppe A får en sånn type oppfølging, så det den Let's Go-studien, mot gruppe B for standardoppfølging. Så skal vi se om det bedre å gjøre det på den måten. Eller for eksempel, det har vært noen studier på det å være med på fysisk aktivitet under cellegiftbehandling. Og det har vist at det faktisk veldig bra å være og drive med fysisk aktivitet selv under cellegiftbehandling, fordi at man kan føle seg bedre og kanskje takler bedre de bivirkninger som man kan få. Og så det noen studier som går på det med å gi informasjon, målrettet informasjon, fører det til økt trygghet hos den gruppen som får det, hvis man sammenligner med noen som får helt sånn standard informasjon. Så alt bidrar til å øke vår informasjon og vår kunnskap om det med gynekologisk kreft. På Sørlandet sykehus så har vi flere studier på gang. Vi har noen legemiddelstudier, vi har en på eggstokkreft, og der gir vi immunterapi sammen med standardbehandling. Der inkluderer vi ikke mer nå, så der skal vi ikke ha flere pasienter inn. Og så det den B21-studien, det var egentlig den som vi viste til i sted. Det med livmorkreft, der vi også gir immunterapi, der holder vi på å inkludere. Men det som sagt de som under det hvis du har primær livmorkreft og trenger tilleggsbehandling og fyller de kriteriene for å være med, da kan du da være med på denne studien. Og så den IMPRESS-studien, den på veldig mange norske sykehus, inkludert Sørlandet sykehus. Og da det et sånt, da har man på en måte et bibliotek av medikamenter som man kan tilby pasientene, hvis de har en genprofil eller en molekylær profil, altså det noe med svulsten som sier at de kan få nytte av det og det medikamentet. Og så skal vi starte opp en studie på eggstokkreft med tilbakefall, der de har, det heter BRCA wild type, også at det ikke man har ikke den arvelige bryst- og eggstokkreft-varianten, men det svulsten som har fått denne egenskapen. Så det bare i svulsten, alle de andre cellene i kroppen har ikke sånn BRCA-mutasjon, bare i svulsten. Så de pasientene, hvor mange kan det være, nå sitter Torbjørn på mobilen sin, men topp på fersken, men det kanskje 10% av pasientene som har BRCA wild type. Færre, ja. Så det ikke så mange kanskje vi får inkludert fra Sørlandet sykehus, men kanskje, ja. 2-3 stykker i løpet av den tiden da. Og så holder vi på med den store intervensjonsstudien. Og så har vi flere spørreskjemastudier, og det gjør vi de to øverste der, det gjør vi sammen med Radiumhospitalet. En der vi spør kreftpasientene hvordan de mener at vi skal fortelle om prognosen ved kreftsykdom. Det også en spørreskjemastudie. Og så det en studie som vi skal starte opp, som heter PEACE. Det der vi skal både spørre pasienter og pårørende om deres syn på livets sluttfase, hvordan vi best skal ivareta pasienten der. Og så holder vi på med en studie som vi gjør sammen med en europeisk livskvalitetsorganisasjon, som heter EORTC. Der vi holder på å utvikle et spørreskjema på vulvakreft, som vi skal kunne bruke senere i studier. Så vi holder på med mye spennende forskning her hos oss. Og målet det jo at vi skal drive med kontinuerlig forbedring for å øke
kvaliteten for fremtidige kreftpasienter. Tack.